Hei sann, mitt navn det Espen Fauksta. I denne videoen her så skal vi se på hvordan vi kan jobbe med eksponeringen til et bilde i Lightroom 5. Det første vi må bli kjent med det histogrampanelet. Og histogrampanelet det inneholder informasjon om bildet ditt. Venstresiden det informasjon om mørkefelt, altså disse områdene her. Midten det mellomtone, mens høyresiden inneholder informasjon om de lyse områdene. Og her ser du at vi har en graf som går høyt oppover her. Og det denne indikerer at vi rett og slett har et problemområde. Vi har veldig mange lyse områder, og hvis vi beveger musepekeren opp til dette området her, så vil han vise oss områder som faktisk ikke inneholder informasjon. De 100% hvit. Og det bør man så godt det lar seg gjøre prøve å unngå. Det samme gjør denne greien her borte. Den viser deg problemområder i mørkefelt, men dette bildet her inneholder ingen problemer i mørkefelt, som du ser. Så et sunt histogram, det går fra dette området hele veien over, så går det ned her. Men dette histogrammet, det har en graf som går høyt oppover, og som sagt, det denne indikerer at vi har et problemområde her, og at dette bildet her inneholder en del veldig lyse toner. Nå skal vi se på litt hvordan vi kan arbeide med eksponeringen og prøve å forbedre dette bildet. Jeg lukker denne saken her, og så åpner jeg Basic-panelet. På toppen har vi muligheten til å jobbe med temperaturen i bildet. Og du ser at denne tilpasser faktisk histogrammet en del. Og du kan jobbe med tint. Okay. Så har du eksponeringen. Drar jeg den nedover, så vil hele bildet bli mørkere, samtidig som at histogrammet vil bli dratt mot venstre. Se hva som skjer. Og når jeg drar denne helt til venstre, så ser du at vi har hentet inn en god del informasjon som tidligere var usynlig, men bildet er jo blitt veldig dårlig. Drar jeg den mot høyre, så vil histogrammet bli dratt mot høyre, og alt vil bli lysere. Kontrast, det gjør en annen ting. Det kontrast gjør, når jeg drar den mot venstre nå, så vil jeg fjerne kontrast. Da vil jeg gjøre lyse områder mørkere, og mørke områder lysere. Altså, dette vil bli dragt mot høyre, og dette vil bli dragt mot venstre. Vi mister kontrast. Hvis jeg drar denne mot høyre, så vil jeg gjøre lyse områder lysere, mørke områder mørkere, og det som skjer i histogrammet da, det at dette området her blir dratt mot venstre, og dette området her blir dratt mot høyre. Og da skjer dette med bildet. Så har du highlights. Den påvirker kun lyse områder. Okay? Jeg kan gjøre lyse områder mørkere, eller lyse områder lysere. Den påvirker ikke dette området her. Ok, og da skal vi gjøre den første ordentlige justeringen. Jeg skal senke denne her. Faktisk skal jeg senke den 100 grader. Så har du shadows. Den påvirker kun mørke områder, ikke lyse områder. Følg med hva som skjer. Så her skal vi gjøre denne litt lysere. Skal vi se. 30 tror jeg kan passe bra. Nå skriver jeg det inn her og trykker Enter. Whites, det fungerer litt sånn som highlights, bortsett fra at den påvirker en større del av mellomtone. Se hva som skjer i histogrammet. En større del her blir påvirket av den spaken enn denne spaken. Og skal vi se om jeg vil gjøre noen justeringer med denne. Minus 10 kanskje. Blacks, det motsatte av whites, den påvirker dette området her, og en del av mellomtone. Skal vi se, jeg tror faktisk minus 10 kan være passende. Og så øker jeg kontrasten litt grann, skal vi se, hva med pluss 10? Sånn. Og da skal jeg se før og etter. Og for å se før og etter, så trykker du på tastaturet, en litt vanskelig tastatursnarvei, men likevel. Ctrl-Alt-Shift-Opp, eller på Mac, Command-Option-Shift-Opp.
Og der har du original, den som sånn ser dette ut. Et litt dårligere bilde. Og histogrammet ser jo også litt mer usunt ut. Og så etterpå. Et bedre bilde med et sunnere histogram. Og det var alt om hvordan vi jobber med eksponeringen i et bilde i Adobe Photoshop Lightroom 5. Mitt navn er Espen Føgstad, og på vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.